Alright, så hei til folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal, mitt navn Morrowind. Og i dag så tilbake på Bed Wars. Jesus, det er lenge siden nå. Ok, det er veldig lenge siden nå. Vi er tilbake som Flyboy 7. En ganske artig navn, rett og slett. Vi spiller på mappet Crystal, supert. Det er et 8x1 map, det vil si at det er 8 spillere, og det er 1 på hver øy. Så det er supert, skal få tak i oss en del bronsje akkurat nå. Så skal vi prøve å komme oss til midten, kjapp. For å være da den første, kan vi se her nå. Det er noe hull i det mappet her, vet du, det husker jeg. Så bare husker jeg fra siste gang jeg spilte Bed Wars, for det er virkelig en stund siden nå. Jeg har vært veldig opptatt av det siste, jeg har jobbet veldig masse. Jeg har vært veldig travel, vært veldig mye ut. Og gjort en del for å si det sånn. Så vet du, det har vært veldig vanskelig for meg å produsere videoer. Det har vært veldig knapp med tid, rett og slett. Men jeg har fått det til på en eller annen måte. Jeg aner ikke hvordan, men jeg har i alle fall fått det. Jeg jobbet nå i 12 timer i går, og sånn skal skje nå. Nå er en luring som er bort dit. Det er ikke så veldig bra. Vi får ta med oss en del iron her nå. Kan vi se her nå, ta med oss denne bronsjen her, denne bronsjen som er her. Kan vi se her nå, please, se at den ikke kommer hit, vær still, please. Ta med oss 1, 2, 3 av dem her, sånn, og så 1, 2, 3. Så tar vi så det her. Ok, en har du en, tusen takk. Så tar vi den her også. Au! Ai! Ah! Why? Hvorfor? Ok, hvorfor følger den bare etter meg? Hvorfor taget meg? Han hacker jo! Han hacker! Gi deg! Legg deg! Gå og legg deg! Ut med spilleren din med kula! Seriøst! Herregud! Irriterende! Det der var irriterende, altså! Nei! Dette er jo ikke noe artig. Dette er jo dritkjedelig, ja. Why? Å, herregud. Så irriterende. Vi er tilbake til... Vi er tilbake med... Pippola. Bro, vi er tilbake med... Pippola. Søtta nøtta da. Pippola. We're back with Pippola. Pippola. Ok. Vi har alle fått tilbake. Ta med noen smutstein som er nå. Skal vi se nå, vet du, vi bygger oss rett over. Vi prøver taktikken det de gjør. Vi bygger oss rett over. Vi bare skiter i å gå til midten. I alle fall akkurat nå. Vi bare bygger oss rett over. Vi gjør det. Ok, sånn, da kan vi komme oss lengre. Det er supert. Ok, skal vi se her nå, vi skal ha litt armor, det skal vi ha, vet du. Vi skal ha, det basic'e, og så må vi også ha, selvfølgelig så må vi ha sverd og sånn. Trenger ikke akkurat det. Trenger en av dem her, sånn, og så trenger vi en av dem her. Supert, skal vi ta på oss leggelser bare så. Vi trenger også en daskepinne. En, to, sånn, og da trenger vi også mer blocks, for nå skal vi ta ned kompisen vår på andre siden. Men Pippola kommer til å ha deg. Ja, sånn går en god dag an. Ok, vi nærmer oss. Tror at det er veldig snart nå, så når vi den her. Hva ser nå? Hva mener du med deg? What's the meaning? Da-na-na-na-na. Hvor ble det av kisen egentlig? Hola, que tal amigos, como estás? Hvor ble det av egentlig? Nå er det bare å være da. Vi er grønn. Hvor ble det av kisen? Livet han? Hæ? Yellow. Nei, der er den ja! Lille luring! Din lille luring! For en luring! Wow! Dude, stop it! Oh my god! Oh my Jesus, oh my lord! Han prøvde virkelig å ta meg inn! Nice! Han klarte nesten da! Nei, jeg vet ikke! Men uansett, ok, nå i alle fall, vi har i alle fall ting bedre.
bedre ting til å lage oss her, og så har vi ting til å lage oss bedre sverd akkurat over disk, så derfor skal vi bare droppe den der, og bare skoipe der som jeg ikke har lyst på. Sånn, vi trenger en liten, vi trenger faktisk mye mer smooth sandstone faktisk. Og så må vi komme oss tilbake. Kanskje at vi skal begynne å tenke på å komme oss til midten. Jeg er ikke helt sikker. Pipola er i slaget i dag, så det kan godt være at vi kan vinne her. Det kan godt være. Her er det jævlig mye. Kanskje, jeg tror jeg gjør sånn her da. Sånn, det er på en plass. Det tror jeg. Jeg tror jeg gjør det samme med Iron da. Det var jo forferdelig mye tull, men det går ikke. Ok, nei, men da går ikke. Nei, den er helt greit, du. Da må vi i alle fall lage oss en kiste. Vi kan lage oss mange kister. Det kan vi faktisk gjøre. Sånn. Lager vi bare to over her. To over der går selvfølgelig ikke. Bra. Det vil si at vi må gjøre sånn her. Sånn. Dette tror jeg kan ta jævlig lang tid. Så må vi gjøre sånn. Kanskje, ja. Det går ikke. Det funker ikke i alle fall. Det vil altså si at vi må gjøre sånn. Jo, vi må gjøre sånn her, så må vi gjøre. Da må vi to ut, to tilbake, skulle jeg si. Sånn her. Der. Så tar vi blocks inn her, sånn. Der, og så lager vi trøbbel for dem. Ja da. Sånn. Blokken hele senga. Eller blokken hele inngangen blir vel heller. Der. Sutter på en kist her, og så lager vi egentlig litt trøbbel for oss selv. Så tar vi tingene oppi her, sånn som det her. Ok, nei, men det er jo dritsvitt da. Det er jo sweet, kanskje vi skal prøve å ta folk nå. Jeg skulle gjerne ha en bue, noe slag, men vi går til oransje og prøver i alle fall å ta dem. Jeg har ikke kommet til midten, så synes jeg vi gjør det ganske bra. Vi har allerede, vi har faktisk ikke dødd heller, vi har heller ikke mistet senga våre, så det er jo supert. Men så kommer vi til oransje nå. Som jeg ser på vår storeboliste her, så er ikke oransje tilgjengelig, de har altså da mistet senga seg. Så det er jo i alle fall bra. For da er ikke så mange folk her. Den er vekk, ja. Ok, da ser jeg i hvert fall, ok. Så det er folk som har kommet til midten. Det er det. Ok, vi i alle fall skal komme oss videre. Skal komme oss videre opp her. Hvor de har gravd seg til, vet ikke jeg. Har jeg sikkert rett ned også. Så vi må være veldig forsiktig når vi, ok. Der, sånn. Tykk om tenke på meg heller. Jeg tror jeg bare har lyst til å bare ta vi andre, men jeg vil ikke tenke på meg. Ok. Det går fint. Ok, de har bue i alle fall. Han er luringen der av bue, kjører jeg. Ok. Da vet du, da må vi prøve å gjøre noe annet. Ok, skal vi se. Vi tar iron her nå. Som er her. Vi går her, og så lager vi oss en warp powder. Og så prøver vi å komme oss på biten. Der ser jeg, det er en blå. Bra. Jeg klikket på det med et uheld. Ok. Back to the game. Back to everything, skulle jeg si. Jeg klikket på det med et uheld. Tror jeg virkelig er på tide å begynne å legge seg her. Ok. Nei, men noe sett. Tar armor. Sverd, please. Thank you. Ta med det her. Sånn. Tar en stack med det her. Nesten i alle fall. Ta litt iron. Nei, jeg mener, nå må jeg virkelig kjære på meg. Ta med gear, heter det vel. På godt norsk. Ta med litt gear. Så prøver vi å komme oss midten. Blir vi sikkert kjøttet ned når vi er på vei mot der. Mot til midten i alle fall. Men det trodde jeg vi skal tenke så veldig mye på. Vi skal tenke på i alle fall å komme oss midten vi nå. Vi skal tenke på det vi. Vi skal ikke tenke på at vi kan dø på veien. Det tror ikke jeg. Ok. Vi har kommet oss i alle fall langt. Det har vi gjort. Supert. Sånn her. Gjør sånn her da, så ikke dette ut. Kanskje da, vil du treffe meg, eller vil du ikke treffe meg? Du vil prøve å treffe meg, men du var jævlig dårlig å skyte med bue. Du må skyte lenger opp, kompis. Det der går ikke. Det der går ikke, vet du. Det der funker ikke. Ikke der da. Skal vi se, han har sikkert lyst til å komme seg opp til meg, han. Det kan godt være, for det har han lyst til, vet du. Da, hva vi gjør da? Da tar vi med
Ta med en fire her. Så skynder vi oss hjem nå. Skjer noe, oss, det er ikke. Holy lord. Holy mama. Hvor kompisen vår? Pink. Pink. Der kompisen. Ok, der traff du. Nydelig. Du traff en gang, Tali. Du ikke veldig flyttet å skyte, kompis. Du veldig dårlig til å skyte. Ok, der traff du. Nice. Veldig bra, kompis. Veldig bra. Skal vi se, jeg har ikke hatt en hel påstår å skyte, men jeg bare setter på en vegg her, jeg. Og så avslører jeg ikke at jeg har bue. Det gjør jeg ikke. Det venter jeg til den kommer mot meg med. Da venter jeg i alle fall til den kommer mot meg. Jeg tror ikke jeg vil fighte den ellers. Så da vil jeg si at jeg må ha da en daskepinje på slutten i alle fall. Sånn som her. Andre tingene her. Tror ikke jeg har visst at jeg har bue. Siden de har samme skin, teamet dem sikkert dem der da. Teamet dem sikkert på solo dem. Det kan godt være, eller så det kan jo være ren tilfellighet, men siden de har så likt skin, så tror ikke jeg det. Og de fighter ikke heller, så jeg tror det ikke er tilfellighet, ass. Jeg tror ikke det, føler at de bare plutselig har samme armor. Har de samme navn da? Oi, dæven. Kisner hadde bra bue. Har de samme navn da? Nei, jeg må ikke gjøre, vet du. Skal vi se, jeg blir så forvirret, De er ikke, men hvorfor, de har samme skin, men. What? Ok, det der, ok, det var tydeligvis en tilfellighet. Aha, det er ikke veldig... Det er ikke ofte det skjer. Kom igjen. Tok vi? Grønn vant, det var vi som var grønn. Hæ? Grønn vant? Var vi grønn? Vi var grønn, vi vant! Jeg ble så forvirret nå, jeg ble jævlig forvirret. For senga våre så var jo ikke tatt, vi vant! Ja da! Dabben er sige også, jeg. Hei, jeg sige også, jeg. Nydelig! Akkurat bra! Verdens beste søndag da! Uansett, jeg får akkurat kameraet min... Nei, jeg dro akkurat kameraet mitt opp på strøm også, så det var litt trist, men... jeg sier jeg! Herregud, nice! Herlig! Jeg må si tusen hjertelig takk for å se på videoen her. Dere får ta og klikke igjen en... dere får ta og legge igjen en tommel opp, det har vært supergult. Dere får ta og kommentere. Så får dere ta og abonner, så får dere ha en fantastisk dag videre, folkens. Det synes jeg dere fortjener. Det er søndag. Ta søndagen chill, egentlig. Ikke stress med å gjøre noe store greier. Så tusen takk for å begynne her. Ta også, sleng en like, ta også kommenter, ta også abonner, så får dere ha en riktig fin dag videre. Ha det bra!